Mathias. Det her er ikke så ille som det ser ut. Men la meg ta det fra begynnelsen. Jeg har fått en spesiell 40-årsgave av vennene mine. De har sendt meg på en tur med hurtigruta fra Bergen til Kirkenes. En tur jeg alltid hadde lyst til å ta. Men det som er litt spesielt er at de skal bestemme tingene jeg skal gjøre, fordi de mener har blitt litt satt og at det har gått av å utfordres litt. Du skal i dag holde den offisielle 17. mai-talen på Ørnes. Velkommen, Trud Svendsen. Jeg begynner å nærme meg slutten på denne turen, og har blitt utsatt for en god del hyggelige oppdrag. Stopp! Wow! Og noen litt mer krevende oppdrag. Da. Å, herregud. Åh, nei, vet du hva, det går ikke. Det ser jeg allerede. Og jeg tror ikke det blir noe mindre krevende fremover heller. Etter noen fine dager i Tromsø hadde jeg fått beskjed fra guttene om å gå på hurtigruta igjen for å seile videre nordover. En av de gamle hurtigrutebåtene er fortsatt i drift, og det er med denne jeg legger ut på neste etappe med hurtigruta, som går fra Tromsø til Skjervøy. Oi. Det er ganske små lugarer på disse gamle skipene til hurtigruta. Men det er i hvert fall en seng her, eller vil si det er fire. Oi, kom det en melding. Fra Terje. Ah, det er sikkert noen guttene vil. Hei, Truls. Håper du har kost deg i hjembyen. Der er jo. Ditt neste oppdrag sett å vente på deg i resepsjon. Lykke til, Terje. Ja, Truls har jo passet ungene våre over kortere tid noen ganger, men det kunne vært litt interessant å se hvordan han håndterer og passer noen unger over litt lengre tid. Ja, så nå skal vi rett og slett gi han litt erfaring med det. Hei! Hei, skal jeg helse på dere? Ja. Oh, hei, Sam. Truls! Vi vet det. Hei. Hei. Truls. Anja. Hei, Anja. Her er ungene du skal få passe. Hva skal? Skal få passe de her tre småtrollene resten av kvelden. Skal passe dem? Ja. Guttene hadde altså fått arrangert at jeg skulle være barnevakt for de her ungene. Sånn at disse to mødrene skulle få kose seg litt på restauranten på båten. Hvor gammel er de her da? To. To år, ja. Ja. Og du da? Hvor gammel er du? Julianne, hun er også to år. Og du? Hvor gammel er du? Pernille. Her er pysj, og her er bleia. Bleia? Ja. Bleia? Jeg bruker bleia. De er toåringer. Jeg er veldig lettbrekkelig. Lettbrekkelig? Jeg er ekstremt var på lukter og... Ja, det kan du nok slite litt, ja. Men det her må du klare selv. Jeg var med han Raimond og hans unger i hele helg på en tur her for ikke så lenge siden. Og jeg har vel aldri vært så sliten som det etter den helgen. Men... Tre stykker alene. Du, Ludvig! Må ikke gå! Kom hit og vær! Lykke til. Vi må nesten bare komme seg av gårde, Anja. Ja. Jeg bor nå, i restauranten. Ja. Kom hit, dere! Kom. Vi må ikke gå ut, det kan falle i vannet. Skal dere gå nå? Den første utfordringen var å holde flokken samlet. Kom, Julianne! Her må vi være forsiktige. Ja, vent litt, du må ikke gå da. Dette blir tøft. Heldigvis dukket det opp en fin avledning ganske fort. Jeg hørte at det var en hund her. Skal vi prøve å gå og se om vi finner en hund? Ja. Så vi kan hilse på deg? Ja. Ja? Skal vi gjøre det? Ja, da gjør vi det. Ok. Så må vi gå bort her. Jeg tror det er litt sånn bratt trapp, så her må vi være forsiktig. Kom, skal vi holde hånda? Ja. Ja. Pernille, hun klarer det selv. Hun er så stor. Det interessante er jo at det kommer jo til å bli et bleieskift eller to i løpet av den ettermiddagen. Det tror jeg vi kan si med sikkerhet. Og det tror jeg ikke han har noe erfaring med, for å si det sånn. Niks. Jeg tror det lukter litt bæsj her. Si at hunden har fjertet, please.
Skal vi gå ned og se på lugaren, det lille rommet vi har? Ja. Skal vi gjøre det? Ja. Ja. Har du vært litt på do i bleien din? Ja. Det virker som om Juliane ville vente litt med det bleieskiftet. Kan du gå opp? Og jeg var egentlig ikke så vanskelig å be. Sånn, så må vi være forsiktig så vi ikke detter ned, ok? Men denne bleien måtte jo skiftes før eller senere. Skal vi skifte bleie på deg? Skal vi skifte? Hallo. Juliane? Hallo. Juliane? Juliane? Kan du komme hit og skifte bleie? Kom. Kom, skal vi gå og skifte bleie? Kom. Kom. Jeg fikk endelig tak i Juliane. Men da fikk plutselig han Ludvig litt mammalengsel. Ludvig, mamma kommer senere. Du. Det går fint. Og da måtte jeg spille ut trumfkortet mitt. Vi går og kjøper is i kiosken. Ja. Godt å kule han litt. Ut av den. Kan vi gjøre en tre kvarter til her? Tida går. Ja, tre kvarter, ja. Det er nok. Ja, nå er det nok. Tida gikk, men hadde fortsatt ikke skiftet den bleien. Vi må skifte bleien nå. Så nå måtte jeg skifte strategi. Vi må det, eller så kan man bli syk. Hvis man ikke skifter bleie, kan man få sånn sår i rumpa? Det vil du vel ikke ha? Jo! Kom, så skal vi skifte til pyjamas. Juliane, kom. Kom, skal vi skifte til pyjamas. Kom. Så de har vunnet over meg for lenge. Dette merker de at de kan utnytte meg. Nå skal vi gi på pyjamas. Jo, nå er vi nødt. Kom. Sånn, skal vi ta pyjamas på, og så skal vi få... Det blir fint å hoppe på det. Skal vi sitte der, kan vi skifte bleia? Oi. Sånn. Vi tar den, bleien. Bare sitte sånn. Skal vi se her. Onkel Truls, han kan jo ikke det her. Han er ikke så god til det her, han. Easy, lett jobb. Hva som er frem og bak på denne, tror du da? Nå er det sånn, tror jeg. For dette var ikke jeg noe god til. Sånn, sett den fast. Skift og bli. Det har jeg aldri gjort før. Det var jo fint å endelig klare det, men det hadde jo også vært fint å sette på den bleia riktig vei. Er den litt ukomfy? Oi, hvem som kommer der? Oi! Nei, der kommer de! Der kommer de! Har du fått dusj på? Ja. Jeg synes det har gått over alle forventninger. Du svett? Ja, jeg svett, ja. Herregud, jeg er jo imponert over den jobben dere gjør. Ja, takk for det! Ludvig, Ludvig, Juliane, nå skal jeg gå. Det var hyggelig å hilse på dere. Ha det! Kan jeg få klem? Få klem? Nei. Kan jeg få klem? Det var veldig hyggelig. Da jeg kom til Skjervøy havn, fikk jeg høre om en lokal filmstjerne som bodde i området. Som har jobbet i Hollywood som stuntman og skuespiller. Og som har spilt mot selveste Leonardo DiCaprio i storfilmen Titanic. Han fikk jeg lyst til å hilse på, så jeg satte kursen mot Storslett. Storslett er administrasjonssenter i Nordreisa kommune. En liten bygd med ca. 1700 innbyggere. Vi ser om vi finner denne Titanic-stjerna. Hei, hei. Hei, hei. Hei. Hallo. Jeg har hørt rykter om at det er en som har spilt i Titanic her. Er det mannen bak barn? Ja, det stemmer. Hei, Truls! Dæven er det han, Truls. Hyggelig. Han Bjørn Arne jobbet i 12 år i Los Angeles som personlig trener, stuntman og skuespiller. I 2002 kom han hjem til Storslett, og han er i dag bareier og fotballtrener for et guttelag. Men hvilken scene var det her?
Det var vel åpningsscenen med pokerspillingen. Ah, ja. Spilte poker mellom DiCaprio og tappte billettene, så... Her står jeg. Med den scenen der, ja. Så her står jeg. Jeg slapp å drukne. Ja, ok. Nemlig. Ja. Ja. Bjørn Arne foreslo at vi skulle ta en kikk på scenen han var med i. Der. Der er det du? Ja, det stemmer. Ja. Det var dårlig whisky de hadde der. Og det her er DiCaprio, ja. Ja. Forbannede usling! Men jeg døde deg! Kom! Jeg kan ta meg! No, men! Titanic går til Amerika! In 5 minutes! Åja, du kan den utenom! Så stas å se! Ja, litt artig. Har ikke forandret noe særlig heller? No. Litt grann. Ja, men 15 år siden. Ja, det er 15 år siden. Ja. Men du har opplevd mye. Du har vært mye ute og reist. Ja, det har vært et spennende liv. Ja. Jeg startet tidlig på å reise ut i verden, så det var jo mest på eventyr. Liksom. Ja. Men jeg har en del bilder som jeg har på PC-en her fra livet, så hvis du vil se noen. Ja, gjerne. Hvis du ser på det bildet der, vet du hvem hun er? Jeg først tenkte jeg Meg Ryan, men nei, det er ikke hun. Nei, det er Olivia Newton-John. Er det det, ja? Ja. Oi, har du sett. Trente du hun da? Jeg hadde et sånn kjæresteforhold med søstre henne, så jeg trente litt med oss. Tilbrakte vi sånne Thanksgiving og jul hjemme hos henne. Og Laila Newton-John. Ja. Meget pen og hyggelig dame. Du har levd litt stjernelivet, du. Ja, det og ikke bare vært stjerneliv. Ja. Her er faktisk vi er på stunttrening. Så har vi et sånt der, når du er øverst der, skal det være akkurat det samme som du er i fjerde etasje på et hus. Ja. Da har du et fall da, fremover. Ja, så har du et fall. Ja. Jeg vet ikke, har det gått galt noen ganger? Nei. Nei. Her er faktisk... Her er det fra en film? Ja, som heter Spy Hard med Leslie Nielsen. Spy Hard? Var du med i Spy Hard? Ja. Jeg er jo Leslie Nielsen-fan. Er du det? Ja, ja, ja. Alle Naked Gun-filmer, ja. Police Squad da. Så hvis jeg ser Spy Hard igjen, så vil jeg kjenne igjen deg der. Ja, det tror jeg du vil gjøre på det her. Det. Her er make-up foran Batman og Robin-filmen med Joel Schumacher. Har du spilt i den også? Jeg skulle gjøre noe stunt på denne filmen, så det var noen dager med gullmaling. Der, Jean-Claude Van Damme. Ja, det her er tatt etter jeg flyttet tilbake til Norge i 2004-2005. Er du kompis med han? Vi trente litt i laget sånn av hotell, ja. Sparra. Det virker utrolig gøy å være stuntmann, da. Ja, det er veldig artig. Det er et veldig interessant yrke hvis du liker å leke. Han Bjørn Arne begynner å fortelle litt om forskjellige stuntmann-triks. Blant annet er det helt avgjørende med kameravinkelen i en slåssscene for å få den til å se ekte ut. Jeg tror den beste vinkelen er hvis jeg slår på deg. Skal du sikre? Ja, du står denne veien. Ja, sånn. Der, ja. Sånn derfra. Og så når den handen kommer, så reagerer du. Bang! Der, ja. Nemlig, ja. Kunnskapen om kameravinkler kom godt med da jeg skulle si ha det. Ja, ja. Nei, men det var hyggelig å møte deg. Ja, det var hyggelig. Banna Byas. Byas? Du da, din bondejævel. Ja. Nei, du, kneet er jævlig bra, da. Bjørn, ja. Det var veldig trivelig å møte deg. Like det. Og det var veldig gøy å få litt stunttrening. Ja. Ja. Jeg skal suse videre og møte flere folk. Veldig hyggelig. Takk i like måte. Så får du ha en fin tur videre i Nord-Troms. Ja, takk for det. Ja. Ok, ha det bra. Oi, ja, vi er der. Der. Ok, ja, ja, det er sånn man gjør. Jævla klom. Ha det bra. Neste dag hadde jeg fått beskjed fra guttene om å kjøre til Alta, men på vei dit fikk jeg lyst til å gjøre en stopp for å hilse på en meget spesiell dame. Her var jeg for 5 år siden da vi kjørte bobil gjennom hele landet. Da var jeg og hilste på en fantastisk dame som het Berit, som var kokk der rett og slett, og viste oss rundt omkring i Burfjord. Vi kommer vel til Burfjord nå. Kanskje det hadde vært artig å dra innom og hilse på igjen.
tror jeg skal gjøre. Café E6 er rett her nede. Hun Berit Kåsen Bjørnholt er en fargerik dame, og siden sist jeg møtte henne har hun vært med i TV-programmet som Utkant og Charterfeber. Hun er en dame som stadig gjør nye ting og alltid har noen spennende prosjekter på gang. Så jeg var spent på å finne ut hva hun dreier med nå. Berit, hun har sluttet her for lenge siden. Hun sluttet her? Hun har sluttet her, ja. Ok. Hun sluttet. Men jeg hadde ikke lyst til å gi meg så lett. Jeg tror jo neppe at hun er noe annerledes enn sist. Hun hadde jo et enormt engasjement. Der. Der er det. Her var det ganske dødt. Kanskje hun ikke er hjemme. Hei, Berit! Hei, Truls Svendsen! Velkommen til Burfjordal! Kom og få en klem! Ja, vær så god! Ja, så du snille fisk! Hyggelig å se deg! Du synes det var morsomt å ta noe igjen her! Du er jo... Ta noe igjen? Ja, du ser jo... Hadde jeg visst at du skulle komme, så hadde vel en ny kvess av høgtenner og kokkejakken på. Bortsett fra at hun er et par tenner fattigere, er hun Berit den samme dame som for 5 år siden. Tapet av tenner skyldes leddgikt og betennelser. Men alt dette har tydeligvis ikke gjort noe med den positive innstillingen hennes. Det grunnleggende prinsippet her er det. Du må ikke la være å glise for dem du mangler et antall tenner. Jeg blir invitert rett inn til Berit uten noe mer snikksnakk. Her ser det jo veldig annerledes ut enn siste. Ja, har du pusset opp? Nei, men her var jo flyttelasset. Hele flyttelasset var jo her. Det var ja, sånn, det sto masse pappesker. Høvelbenk og ja, det var helt fullt her. Ja. Nemlig. Nemlig. Men nå går vi inn for den mer japanske, minimalistiske stilen. Japanske minner? Hva handler det om? Det handler om at det ikke skal være så mye greier overalt. Nei. Enkelt og greit. Ja, så du drikker kaffe enda. Ja, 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 jeg drikker kaffe. Hun Berit forteller at hun har fått en ny jobb innen turistnæringen, som handler om å prøve å få japanere til å bli interessert i å reise til Nord-Norge. Og da er planen hennes at norsk turistnæring først må få mer kunnskap om Japan. Det skal rett og slett ta folk med til Japan. Ja. I løpet av... Ja, så du arrangerer turen ditt? Ja. Ja. Nemlig. Men det er mye å lære da. Det er mye å lære da. Det er ikke bare. Som sist går det unna når man er i lag med Berit, og det blir også fort at man snakker om de store temaene. Livet, døden og kjærligheten. For meg blir det sånn at jeg blir mer og mer lykkelig, ikke sant? Ja. Mer og mer i praksis, liksom. Aktiv, du, det er jo lykkelig. Fine ord å ta med seg. Altså, liksom rett og slett at selv om man blir litt eldre, så blir du lykkeligere og lykkeligere. Men... Har det bedre. Men jeg tror nok jeg bestandig har tenkt mer på døden enn det som er normalt for folk. For jeg var lite av jente. Men gjør du det nå? Ja. Hele tiden. Det er derfor jeg er så glad. Hva mener du med det? Hvis man virkelig føler på det, ikke sant? Du føler på døden. Døden, den kan komme hva som helst. Ja, men den er ikke her nå. Hvor heldig, ikke sant? Ja. Jeg leste noe som om, du vet den der Bjarne Brøndbo. Ja. Jeg så et bilde, han stod og dissa med hele sin overdådige kropp der i solvarmen. Så stod det, det var et bilde fra et eller annet arrangement da, så stod det. Det gjelder å ha det artig, for det blir lenge å være død. Ikke sant? Ja. Ja. Men Berit, i forhold til det der død, at, liksom, er du bekymret for det? Går du med litt redsel? Nei, langt ifra. Langt ifra. Men jeg synes jo det er rart at dere andre ikke gjør det. Egentlig. Jeg har liksom gjort opp, kan du si. Jeg kom på at vi hadde snakket om Berit sin mann sist vi møttes, og noe han hadde sagt. Du er i lag med han enda? Vi er gift, ja. Dere er gift? Ja, vi er gift. Ja, vi er gift. Jeg husker... Det er vel 16 år nå, tenker jeg. Jeg husker en ting han sa, og det var at ingen dager kom til å bli kjedelig med deg. Ja, jeg er nok en pest og en plage. Hva er gift? Jeg er nok det. Nei, tror du det? Ja, det tror jeg. Men det er han også. Og jeg antar vel faktisk at det er sånn de fleste ekteskaper er til 16 år. Jeg gikk til killingen her. Nemlig, hvor bra skal vi hilse på den? Oi! Kom, lille geit! Kan vi ikke? Jeg har så fin skjorte på. Skal vi se om den klatrer på meg likevel? Nei, de lille geita. Er de der? Å, så fin. Ja, så dere går tur med smågeiten. Nemlig. Det er trivelig å bo på gård. Kan du mene? Hun Berit må pynte seg litt, for hun har premiere på en film hun har laget om Japan, som skal vises på Samfunnshuset denne kvelden. Og jeg får lov å henge med litt til. Hun Berit håper at filmen kan skaffe penger til å få flere fra reiselivsbransjen i Nord-Norge til å reise til Japan for å lære mer om landet. Men hva du forventer av respons?
Har du vist den gang før, for eksempel? Jeg hadde en forhåndsvisning på det lokale næringssenteret i går på Storslett. Ja, var det jubel? Nei, det var ikke akkurat det. Nei, det var ikke det. Det var det ikke. Nei, jeg sa de hadde likt den dobbelt så godt hvis den hadde vært halvparten så lang. Men du har ikke gjort noe med det? Nei, nei, det har jeg ikke. Men Truls, min gode venn, du kom jo uten å si fra. Ja. Jeg har det veldig travelt nå, faktisk. Ja, du... Ville du bli veldig fornærmet hvis jeg runde av? Nei, du skal få lov å holde på og forberede deg, sant? Ikke sant? Ja. Det nei, men det greit. Jeg må komme videre til Alta, så det topp det. Men før jeg dro, vil hun Berit gi meg litt japansk-inspirert niste på veien. Her har du 5 biter med breiflab sushi. Ja, hvis hadde visst at det var du som skulle spise dem, så hadde jeg kanskje gjort dem mer sånn perfekte. Ja, men Berit. Ja. Tusen hjertelig takk. Det var helt fantastisk å se deg igjen. Det var egentlig. Du vet at det som er så fint, vet du, med å treffe deg, du er jo fullt av engasjement. Du har alltid masse humor, du er helt herlig. Og det beste av alt, du er alltid så enormt deg selv. Så det er jo ikke rart at jeg blir glad i deg. Jeg kan jo ikke noe annet, vet du. Nei, men så det var utrolig godt å se deg igjen. Tusen takk. Du er velkommen igjen. Takk for så vel. 5 år igjen, så passerer jeg kanskje. Ikke sant? Ha det bra, Berit. Ha det. Ha det. Jeg skal gjøre som i Japan, der vinker de med tjenerskapet vinker så lenge de ser folk. Du kan gå bortover gata 100 meter, 200 meter. Der står de og vinker, vet du. Oi. Skuffent. Skulle få lov å lære deg å joike. Loi, lo, leo, leo, la. Jeg vet det er vanskelig, jeg vet det er kjempevanskelig, men jeg tror du kan holde konsert i kveld, da. Jeg fikk beskjed om å komme til Alta, der jeg skulle få et nytt oppdrag. Alta by har ca. 14.500 innbyggere og fikk bystatus i år 2000. Store kjøpesenter her har ført til at Alta blir et handelssenter for hele Vest-Finnmark. Alta er blant annet kjent for Finnmarksløpet, som er Europas lengste trekkhundeløp. Og akkurat trekkhunder skulle jeg snart få bedre kjennskap til. Hei, Truls! Hei, Truls. Håper du koser deg i Alta. Ja. Truls, du er jo en travel mann. Og du har ofte litt problemer med å være i selve øyeblikket. Du kan bli litt fjern noen ganger. Ja. Og nå skal du ut på hundekjøring, og da må du være 100% fokusert hele tiden. Klu er at du skal nå til Gargia Fjellstue. Der skal du møte Sølvi, som skal ta deg med ut på tur. Lykke til! Lykke til! Hundekjøring? Det er jo kjempegøy. Det har jeg hatt lyst til lenge. Jeg kjører til Gargia Fjellstue, som ligger en drøy halvtimes kjøring fra Alta sentrum. Hei, Truls! Sølvi her. Velkommen! Hei! Det er klem, ja. Ja, det er for alle klem. Ja, det er hyggelig. Hos Sølvi Monsen er daglig leder av Gargia Fjellstue, men er også en lidenskapelig hundekjører, og siden 2011 har hun årlig vært med i Finnmarksløpet. Jeg må bare spørre deg, er det vanskelig? Det krever jo at man er fokusert, konsentrert. Du må liksom være til stede der og da, hele veien. Hundekjøringen skal foregå oppe på vidda, men først må vi få hundene som skal trekke oss inn i bilen. Det som er en fordel for meg, er at jeg har ganske bra hundetekke. Vanligvis har jeg det. Så. Ifølge Sølvi var den beste læringen å bare kaste seg ut i det. Ok, Truls. Er du klar? Skal vi se. Bremsa. Bremsa. Klar! Det var spesielt å kjenne at man ikke blir trukket av en motor, men av levende vesener. Det krevde også at man var ekstra konsentrert. Særlig i nedoverbakke måtte man være veldig fokusert, så ikke vogna tok igjen hundene. Det kunne i så fall skade dem veldig.
mens i oppoverbakken var det hundene som måtte være ekstra konsentrert om å klare den litt tyngre lasta enn de var vant med. Det var ikke noe problem å fokusere på oppgaven, fordi det hele var veldig gøy, og ikke minst en flott naturopplevelse. Stå! Wow, for et kick! Ikke sant? Herregud, jeg må gjøre den klar. Ja. På vei tilbake til hotellet stoppet jeg på en Narvesen-kiosk som hadde lagt merke til. Den lille kiosken i Alta har rekord i antall solgte softis på landsbasis, så jeg måtte gå inn og sjekke om det var noe spesiell grunn til det. Hei, hei. Hei. Jeg skjønte ganske fort at hemmeligheten lå i et utrolig godt utvalg av smaker. Det anbefaler noe godt. Ja, anbefaler dere da. En halvparten med mokka og knust deim. Det er en slager. Den er veldig god. Ok, da prøver jeg det. Prøver. Greit. Sånn. Oi, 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 oi. Nydelig. Det er godt, ja. Mm. Hun Berit forteller at hun kan se på folk hva slags smak de vil ha på isen sin. Hvis jeg skulle tippe på hva du ville ha i din alder, så ville jeg gått på krokan. Ah, ja. Det er jo sånn en gammel monstrø. Gammel... Altså, det var ikke ondt ment. Nei, du holder deg veldig godt. Den var veldig god. Den var det, ja. Utrolig god. Da synes jeg at du skal bevise dem og ta en til. Jeg ser du har plass igjen til, så det går bra. Kan du få lov å lage den selv også? Ja. Oi, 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 oi. Og så opp. Og så opp. Det der var jo en veldig, veldig fin is til å være. Har du kjøpflant? Hun Berit anbefalte halvparten med kiwi. Så. Og så tar du vipper. Du kan bruke skjeier og sånn. Ja. Så kan du løfte det opp. Se der, ja. Og andre halvparten med sure jordbær. Jeg synes det der ble fantastisk bra. Det er fin, en sur jordbær. Det er ikke en ekstra god også nå når du har lagd den selv. Veldig. Kanskje kan jeg prøve litt flere også? Ja, det kan vi ordne. Veldig smakfall. Jeg blir mett. Jeg får høre om en artig fyr som driver platebutikk i Alta, som heter Puskas. Han skal vise noe samlemani og en enorm platesamling. Han får jeg lyst til å besøke. Nei, han har fått fri i dag, så han er hjemme. Han er hjemme, ja. Så du skal bare slå på tråden til han, så... Ja, du tror jeg kan besøke han? Garantert. Det vet jeg, for jeg er kona hans. Ja, du vet det. Ja. Ok. Ja. Takk skal du ha. Ha det bra. Ok, ha det. Hei! Verden, du verden! Hei! Truls! Puskas, Europa! Han Puskas har en lang karriere bak seg som musiker, konsertarrangør og platebutikkeier. Han har blant annet samarbeidet med musikere som Knut Reiersrud og Terje Tysland. Jeg hilste på kona di. Ja. Nede i butikken. Ja. Du har fri i dag. Jeg har fri, vet du. Ja. Vi har det så fint. Ja. Vi kan ta fri når vi vil. Ja, jeg da. Da sender du bare henne ned. Det er kjekt. Det er kjekt å være to. Ja. Hvis vi skal bli gode venner, så regner jeg med at du drikker øl. Jeg er veldig glad i det. Ja. Ja. Da synes jeg vi skal åpne med å hente oss en øl, synes du det? Ja, så hyggelig. Ja. Å, herregud. Hva skjer? Skal du ha fra øverst eller nederst hylle? Her er det mulig? Han Puskas er en lidenskapelig samler av øl, og har etter hvert brukt stadig mer av underetasjen sin for å dyrke denne hobbyen. Før når jeg var litt spreket av det trimrom her, men etter hvert så har jeg kastet ut... Han har gjort om trimrommet. Ja, jeg har gjort om trimrommet. Ja. Så det går... Hver måned går det ut et nytt apparat. Det går ut. Det er ikke kød. Så her har vi nylig... Nordlands var litt mye skum nå, men det skal du ikke bry deg om. Skal vi bare la det... Det var noe stått litt, vet du. Kyss meg i grensestrøket, da. Ja. Så skulle vi gå opp til det han Puskas kaller musikketasjen. Og her skulle det vise seg at han hadde fylt opp flere rom med plate. Her er en mye norsk musikk.
norsk. Norsk. Og her har vi såkalt mellomstadie. Det vil si at... Jeg trodde du skulle si mellom Amerika, at det var, du hadde eget rom for det. Han Puskas har over 25 000 plater, og han har også et eget rom til platen, som han ikke har bestemt seg for om han skal selge eller beholde i samlingen sin. Her er et sånt mellomrom. Alt det her, det er det noe jeg går gjennom nå. Her er det mye perler, hvis du ser her, altså. Den der Momentary Lapse of Reason, den hadde jeg også. Fantastisk musikk. Og så har han et eget lytterom, selvfølgelig også der, fylt med masse plater, organisert fra A til Å. Jeg fikk lyst til å høre om han Puskas hadde noen av de platene som jeg hørte på da jeg var ungdom. Og det hadde han. Som for eksempel Duran Duran. Det er Truls. Er det minner for meg? Ja, men det er viktig. Altså, musikk består jo sinnssykt mye av minner. En annen låt har spesielle minner til er Wind of Change med Scorpions, som egentlig ikke er noe favorittlåt, men en låt som ofte endte i klining i ungdomstida mi. Ja, 1990, ja. Det er kanskje lenge siden, men jeg husker det som om det var i går. Man sto og dansa sånn med rumpa ut for å ikke komme borti meg, for man sto jo gjerne, man var jo viril og klar for mer enn bare å kline. Jeg regner med at du måtte være ganske langt unna, da. Ikke så veldig. Ikke så veldig. Og så var det han Puskas som ville høre på Dean Martin, og en sang med en tekst som betyr mye for han. Det er så rått. Det er så inderlig rått. Just walk on by. Den har jo alt. Hæ? Just walk on by, wait on the corner. Den betyr jævelsk mye for meg, den låten. Så kom jeg på et annet sterkt musikalsk minne for meg. Bruce Springsteen med Dancing in the Dark. Jeg var med i Melodi Grand Prix miming når jeg gikk i 6. klasse på barneskolen. Miming, altså? Dere hadde låten i bakgrunnen, ja. Ja, vi hadde ekte instrumenter, og jeg så ut som Springsteen, trodde jeg i hvert fall selv. Men vi tapte, for Torun Knoff kjørte en Carola medley, og det irriterer meg den dag i dag. Hun vann gullet der. Nei. Var det en jury som... Det var avstemming. Hva da? Blant publikum, eller? 4., 5. og 6. klasse. Alle skulle stemme. Play nummer 2. Var det flere med? Dette var veldig hyggelig, og jeg var oppriktig lei meg for at jeg måtte dra videre. Usedvanlig trivelig å treffe deg. Neste gang så får jeg komme på litt lengre tid, så får vi høre oss igjennom litt. Yes. Så kan du ta denne Bruce Springsteen-parodien for meg. Ja. Live. Tror ikke du vil se den? Jo da. Lista der. Her har jeg fått melding fra guttene. Hva skal jeg på nå? Hei Truls, håper du har hatt en fin dag i Alta. I morgen tidlig skal du kjøre til Hammerfest. Og så hører du fra oss når du kommer dit. Ok. Reisen går videre nok en gang. Det er utrolig vakkert i Nord-Norge, og har det helt topp på tur. Men på en så lang reise kan man kjenne litt på hjemlengselen også. Wander down our street, seeing everyone. Don't you ever feel like going home? Prøvde å skru lavere. Hæ? Prøvde å skru lavere. Nei, jeg prøvde å skru høyere. Det var jo helt nydelig. Kanskje du kan synge litt høyere, så det... Ja, visst. Det er utrolig fint. Passing every old house, seeing everyone. Don't you ever feel like going home? Vel fremme i Hammerfest hadde jeg tid til å se meg litt rundt, og da hadde jeg lyst til å benytte anledningen til å prøve noe nytt. Nå har jeg jo en time å slå ihjel her i Hammerfest. Jeg har vært og lånt meg en sånn elsykkel for å teste ut om det er noe forskjell, og så får jeg også en mulighet til å se byen. Hammerfest er verdens nordligste by, og gjennomsnittstemperatur her i juli er 11 grader. Det bor 9900 mennesker her, som kaller seg Hammerfestinger. Og hvis man skal ta seg en sightseeing i Hammerfest, kan jeg anbefale elsykkel. Det er lett!
Nå hadde jeg tydeligvis kost meg lenge nok, for det var klart for et nytt oppdrag. Som skulle vise seg å bli litt av en utfordring. Truls! Ja? Du trenger å lære litt om samisk kultur. Om samisk kultur? Ja, det gjør du. Ok. Du kan ingenting. Nei, det er sant for så vidt. Ja, det er det. Du, så i den forbindelse tenkte vi at du skulle få lov å lære deg å joike. Lære å joike? Ja, rett og slett. Joiking? Jeg vet ikke, jeg har ikke gjort det annet enn når jeg har vært beruset, men jeg får prøve det. Jeg fikk beskjed om å møte en dame som heter Marit Hetta på rådhuset. Truls! Marit! Hei, Marit! Hyggelig! Skal du lære meg å joike? Ja. Du har noen gode kompiser som har gitt meg denne utfordringen, og deg. Ja. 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 Er det vanskelig? Nei, jeg tror du skal klare det her, okay. Truls, ja. Hun Marit Hetta er en samisk sangerinne med en lang musikkarriere bak seg. I 1991 vant hun Samisk Grand Prix, og siden den gang har hun gitt ut flere soloalbum. Men hun har ikke alltid hatt et ukomplisert forhold til joik. Jeg hørte aldri min far og mor joike, nei. Så jeg hadde lært det aldri fra dem. Og besteforeldrene var veldig mye hjemme hos oss, og de var læstadianere. Ja. Og når jeg begynte å joike, så... Jeg synes bestemor det var forferdelig trasig at jeg kunne gjøre noe sånt. Korrekt. Det har jo vært forbudt å joike. Har du det? Ja. Ja. På grunn av kristendommen. Ja. Men så ble hun syk, og hun kunne ikke prate mer. Oi. Da hadde hun sånn talemaskin, og vi visste at hun hadde ikke lenge igjen å leve. Og så sier jeg til bestemor, jeg har laget en joik til deg, bestemor. Og så peker hun på talemaskinen. Og så sier jeg, skal jeg joike den inn der? Og nikke. Og jeg joiker den. Og hver gang det kom folk, så trykte hun på joiken. Og for meg så var det en bekreftelse at hun visste at nå har ikke hun lenge igjen. Og Marit, jeg ønsker at du skal videreføre den her kulturen, og kulturen også. At det var en bekreftelse på meg, til meg at, ja. Men nå er vi kommet frem. Ha det. På Arktisk Kultursenter fikk jeg hilse på en Clement som skulle hjelpe meg med gitarkomping. Hei, Clement. Hyggelig. For å gi meg litt inspirasjon tok hun Marit en joik som var en hyllest til hjemplassen sin. Dette var altså en hyllest, og det første Marit utfordret meg på var om jeg kunne lage en hyllest til noen. Altså, jeg har jo vært på denne turen lenge, og det har jo vært, det har vært et slit, men det har også vært fantastisk. Og det er jo på grunn av mine fire kompiser har sendt meg, så, og de betyr jo mye for meg. De, på alle mulige måter så har de vært der ved siden av meg hele veien, så kanskje jeg prøver å hylle dem. Ja, det blir spennende, ja. Og de er heldige som får en joik. Ja, hør du, gutta, dere er heldige som får en joik. Når du tenker på, spesielt da på ja, en av dem, ja. Så tenker du, ja, sånn er han, eller det her vil jeg, har jeg lyst til å vise han igjennom joiken, at uff, ja. Sånn, det betyr det for meg. Ja. Langt inn i hjerterota er de følelsene, ja. Og det er det du skal få frem nå, Truls. Kom igjen! Ok. Der. Le-le-le-o-le-o-la. Bare heng deg på her. Nei, jeg får ikke det. Hør litt på i tonen. Ja, men den klarer jeg å følge. Men jeg sier jo bare le-lo-le-lo. Nei, men du kan... Start med Leo-Leo. Start bare med Leo-Leo. Ok. Og kan du si hei, hei, hold, hold, og lol, lol. Ja, ok. Ja, for litt hei, kanskje. Prøv å åpne hjertet mitt. Ja, åpne hjertet. Ok. Hei-o-le-o-le-o-la. Det går bra! Dette oppdraget var ekstremt utfordrende. Og en ting er jo å lære seg å joike. Men det må jo være et poeng også at det er litt fint å høre på. Jeg skjønner jo ikke. Jeg improviserer jo bare. Joik handler veldig mye om improvisasjon. Ja, når du, okay. Ja, du har en flott stemme. Takk. Flott joikestemme. Så har vi tatt noen runder på det her, så tror jeg du kan holde konsert i kveld da.
Vi tenkte at det kunne vært fint med en liten konsert også. Ja, absolutt. For når Truls først har lært seg å joike, da er det jo forferdelig trist hvis ikke folk får høre det også. Ja, det er trist. Det var nå bare 2 timer til konserten, så jeg måtte bare fortsette å øve. Jeg bestemte meg for å begynne med å joike om han Raimond. For meg når jeg tenker på Raimond, så er det jo tillit da. Altså, han kan jeg jo dele alt med. Skal jeg prøve å få la det handle om det da? Du kan gjerne lukke igjen øynene. Ja, skal jeg det også? Ja, og så er du der. Også... Er jeg der nå, ja. Ja. Jeg vet hvor fint. Jeg sliter med det, men det er ok, vi prøver. Ja. Bra! Og så har du Terje da, som er mye latter. Mye godt vennskap med masse latter. Det var nesten umulig å joike om kameratene mine uten å begynne å flire. Jeg følte meg utrolig dum. Det er veldig tungt, fordi at jeg kan godt hive ut liksom, de 4 kompisene mine, som jeg setter veldig pris på og er glad i. Det er jo glad ut av alle sammen. Men å knytte det til en spesiell joik, det synes jeg er kjempevanskelig. Jeg vet det er vanskelig, det er kjempevanskelig, men vi kan stå og prate om så hvor lenge om det her. Det viktigste nå, det er at du bare setter i gang og kjenner de følelsene vi har snakket om, og som du da vil formidle om de her kompisene dine. Marit hadde et godt poeng. Mindre prat, mer action. Jeg bestemte meg for å prøve å bygge meg litt mer opp på egen hånd før konserten. Loi, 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 loi. La, la. Nå er det kommet folk, så nå... Marit hadde fått samlet et lite publikum på kultursenteret, sånn at dette skulle bli en liten intimkonsert. Er du nervøs? Ja, det vil jeg si. Har vi ikke gjort det her før? Det var heldigvis ikke så mange i publikum, men mange nok til at dette kunne bli en skikkelig ubehagelig opplevelse for meg. Og mest sannsynlig for dem også. Nå har jeg hatt et lite kurs med han Truls, og det blir urpremiere her nå. Vær så god, Truls! Takk, takk. Ok. Dette er jo nesten et litt for slemt oppdrag. Ja, men altså, Truls har, når han blir sånn usikker og sånn, så har han jo vist at han tøyser det bort for å redde situasjonen. Så nå mener jeg at nå må han få testa seg ordentlig. Ja. Hvis han klarer det her uten å tøyse, så tar vi jo satten. Ja, da blir vi imponert. Ja. Loi, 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 la. Loi, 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 la. Loi, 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 la. Loi, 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 la. Loi, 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 la. Loi, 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 la. Loi, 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 la. Loi, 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 la. Loi, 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 la. Loi, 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 la. Loi, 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 la. Tusen takk, tusen takk. Gratulerer! Takk. Jeg bomma litt. Ja, det sprakk litt noen ganger. Jo, men jeg er imponert. Altså, husk på det at vi har ikke hatt mange minutter på oss for å lære deg, og du har laget din egen joik. Så det var innenfor? Ja, det må jeg si. Det var skummelt. Men det var litt gøy også. Jeg tror det der når du har så lite kontroll over noe som jeg følte jeg hadde jo ikke kontroll, så... Så liksom blir du ekstra nervøs, men samtidig må man være glad for å ha prøvd å liksom vunne over det. Så egentlig så er jeg glad for at guttene pusher meg til det her. For det var... jeg tror man vekst på sånne opplevelser. Da er det bare én etappe igjen på denne turen. Og vi håper jo Truls har litt krefter igjen til de siste oppdragene. For vi er ikke helt ferdige med han enda. Ja. Everything okay? Jeg traff han i ryggen. Du skal få en kite som kan trekke deg bortover vannet. The toilet on the bus is... outside.
It's outside, it's not toilet here. Og i et utrolig godt utvalg av smaker. Det anbefaler noe godt. Ja, anbefaler dere da. En halvpart med mokka og knust daim. Det er en slager. Den er veldig god. Ok, da prøver jeg det. Prøver jeg. Greit. Sånn. Oi, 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 oi. Nydelig. Ja, godt, ja. Hun Berit forteller at hun kan se på folk hva slags smak de vil ha på isen sin. Hvis jeg skulle tippe på hva du ville ha sant, i din alder, så ville jeg gått på krokan. Det er jo sånn gammelmannstrø. Gammel... Altså, det var ikke ondt ment. Du holder deg veldig godt. Den var veldig god. Den var det, ja. Utrolig god. Da synes jeg at du skal bevise dem og ta en til. Jeg ser du har plass til en til, så det går bra. Kan du få lov å lage den selv også? Ja. Oi, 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 oi. Og så opp. Og så opp. Det der var jo en veldig, veldig fin is til å være. Har du kylklemt? Hun ber ditt anbefalte halvparten med kiwi. Så. Og så tar du vipper. Du kan bruke skjeier og sånn. Ja. Så kan du løfte det opp. Se der, ja. Og andre halvparten med sure jordbær. Jeg synes det der ble fantastisk bra. Det er fin, en sur jordbær. Det er ikke en ekstra god også nå når du har lagd den selv. Veldig. Kanskje jeg kan jeg prøve litt flere også? Ja, det kan vi ordne. Deilig smakvalg. Jeg blir mett. Jeg får høre om en artig fyr som driver platebutikk i Alta, som heter Puskas. Han skal vise noe samlemani og er en enorm platesamling. Han får jeg lyst til å besøke. Nei, han har fått fri i dag, så han er hjemme. Han er hjemme, ja. Så du skal bare slå på tråden til han. Så. Ja, du tror jeg kan besøke han? Garantert. Det vet jeg, for jeg er kona hans. Ja, du vet det. Ok. Ja. Takk skal du ha. Ha det bra. Ok, ha det. Hei! Verden, du verden! Hei! Truls! Puskas, Europa! Han Puskas har en lang karriere bak seg som musiker, konsertarrangør og platebutikkeier. Han har blant annet samarbeidet med musikere som Knut Reiersrud og Terje Tysland. Jeg hilser på kona di. Ja. Nede i butikken. Ja. Du har fri i dag. Jeg er fri, vet du. Ja. Vi har det så fint. Ja. Vi kan ta fri når vi vil. Ja, det er jeg da. Da sender du bare henne ned. Det er kjekt. Det er kjekt å være to. Ja. Hvis vi skal bli gode venner, så regner jeg med at du drikker øl. Jeg er veldig glad i det. Ja. Ja. Da synes jeg vi skal åpne med å hente oss en øl, synes du det? Ja, så hyggelig. Ja. Å, herregud. Hva skjer? Skal du ha fra øverst eller nederst i hyllet? Er det mulig? Han Puskas er en lidenskapelig samler av øl, og har etter hvert brukt stadig mer av underetasjen sin for å dyrke denne hobbyen. Før når jeg var litt spreket, så hadde jeg trimrom her, men etter hvert så har jeg kastet ut... Han har gjort om trimrommet. Ja, jeg har gjort om trimrommet. Ja. Så det går, hver måned går det ut et nytt apparat. Det går ikke tid. Det er ikke kø. Så her har vi nylig... Nordlands var litt mye skum nå, men det skal du ikke bry deg om. Skal vi bare la det... Det var, den har stått litt, vet du. Kyss meg i grensestrøket, da. Ja. Så skulle vi gå opp til det han Puskas kaller musikketasjen. Og her skulle det vise seg at han hadde fylt opp flere rom med plate. Her er en mye norsk musikk. Norsk. Åja, du har eget rom for norsk, ja, norsk musikk. Og her har vi såkalt mellomstadiet. Det vil si at... Jeg trodde du skulle si mellom Amerika, ja. At det var, du hadde eget rom for det. Han Puskas har over 25 000 plate, og han har også et eget rom til platen, som han ikke har bestemt seg for om han skal selge eller beholde i samlingen sin. Her er et sånt mellomrom. Alt det her, det er det jeg går gjennom nå. Her er mye perler, hvis du ser her, altså. Åh, den der Momentary Lapse of Reason, ja, den hadde jeg også. Fantastisk musikk. Og så har han et eget lytterom, selvfølgelig også der, fylt med masse plate, organisert fra A til Å. Jeg fikk lyst til å høre om han Puskas hadde noen av de platene som jeg hørte på da jeg var ungdom. Og det hadde han. Som for eksempel Duran Duran. Det er Truls. Her er minnet for meg. Ja.
Ja, men det er viktig. Altså, musikk består jo sinnssykt mye av minner. En annen låt har spesielle minner til er Wind of Change med Scorpions, som egentlig ikke er noe favorittlåt, men en låt som ofte endte i klining i ungdomstida mi. Ja, 1990, ja. Det er kanskje lenge siden, men jeg husker det som om det var i går. Man sto og danset sånn med rumpa ut fordi jeg ikke kom borti meg, for man sto jo gjerne, man var jo viril og klar for mer enn bare å kline. Jeg regner med at du måtte være ganske langt unna da. Ikke så veldig. Nei, ikke så veldig. Og så var det han Puska som ville høre på Dean Martin, og en sang med en tekst som betyr mye for han. Det er så rått. Det er så inderlig rått. Just walk on by. Nei, den har jo alt. Hæ? Just walk on by, wait on the corner. Den betyr jævelsk mye for meg, den låten. Så kom jeg på et annet sterkt musikalsk minne for meg. Bruce Springsteen med Dancing in the Dark. Jeg var med i Melodi Grand Prix miming når jeg gikk i 6. klasse på barneskolen. Miming, altså? Dere hadde låten i bakgrunnen, ja. Ja, vi hadde ekket instrumenter, og vi var... Jeg så ut... Kan vi gjøre en 3/4 til her? Tida går. Ja, 3/4, ja. Det er nok. Ja, nå er det nok. Tida gikk, men hadde fortsatt ikke skiftet den bleien. Vi må skifte bleien nå. Ja. Så nå måtte jeg skifte strategi. Vi må det, eller så kan man bli syk. Hvis man ikke skifter bleie. Kan man få sånn sår i rumpa? Det vil du vel ikke ha? Jo! Kom, så skal vi skifte til pyjamas. Juliana, kom. Kom, skal vi skifte til pyjamas. Kom. De har vunnet over meg for lenge, så det her merker de at de kan utnytte meg. Nå skal vi gi på pyjamas. Jo, nå er vi nødt. Kom. Sånn, skal vi ta pyjamas på, og så skal vi få... Det blir fint å hoppe på det. Skal vi sitte der, kan vi skifte bleia? Oi. Sånn. Vi tar den, bleien. Bare sitte sånn. Skal vi se her. Onkel Truls, han kan jo ikke det her. Han er ikke så god til det her, han. Easy. Lett jobb. Hva som er frem og bak på denne her, tror du? Må være sånn, tror jeg. For dette var ikke jeg noe god til. Sånn, sett deg fast. Skiftet blir. Det har aldri gjort før. Det var jo fint å endelig klare det, men det hadde jo også vært fint å sette på den bleia riktig vei. Er den litt ukomfy? Så kommer det her. Oi! Nei, men hei! Nei, der kommer de! Hei, venner! Der kommer de! Har du fått dusj på? Ja. Nei, jeg synes det har gått over alle forventninger. Du er svett? Ja, jeg er svett, ja. Herregud, jeg er jo imponert over den jobben dere gjør. Ja, takk for det. Ludvig, Juliane. Nå skal jeg gå. Skal vi si ha det? Hva hyggelig å hilse på dere. Ha det. Kan jeg få klem? Få klem? Nei. Kan jeg få klem? Det var veldig hyggelig. Da jeg kom til Skjervøy Havn, fikk jeg høre om en lokal filmstjerne som bodde i området, som har jobbet i Hollywood som stuntman og skuespiller, og som har spilt mot selveste Leonardo DiCaprio i storfilmen Titanic. Han fikk jeg lyst til å hilse på, så jeg satte kursen mot Storslett. Storslett er administrasjonssenteret i Nordreisa kommune. En liten bygd med ca. 1700 innbyggere. Vi ser om vi finner den Titanic-stjerna. Hei, hei. Hei, hei. Hei. Hallo. Jeg har hørt rykter om at det er en som har spilt i Titanic her. Her er mannen bak barn. Ja, det stemmer. Hei, Truls. Dæven er han, Truls. Hyggelig. Han Bjørn Arne jobbet i 12 år i Los Angeles som personlig trener, stuntman og skuespiller. I 2002 kom han hjem til Storslett, og han er i dag bareier og fotballtrener for et guttelag.
Men hvilken scene var det her? Det var vel åpningsscenen med pokerspillinga. Å, ja. Spilte poker mellom DiCaprio og tapte billettene, så... Her står jeg. Med den scenen der, ja. Så her står jeg. Jeg slapp å drukne. Ja, ok. Nemlig. Ja. Ja. Bjørn Arne foreslo at vi skulle ta en kikk på scenen han var med i. Der. Der, er det du? Ja, det stemmer. Ja. Det var dårlig whisky også de hadde der. Og der er DiCaprio, ja. Ja. Forbannede usling! For det døde deg! Kom! Ta meg! Jeg kan ta meg! No, men! Titanic går til Amerika! In 5 minutes! Åja, du kan den uten. Så stas å se. Ja, litt artig. Har ikke forandret noe særlig heller. No. Litte grann. Ja, men 15 år siden. Ja, det er 15 år siden. Ja. Men du har opplevd mye. Du har vært mye ute og reist. Ja, det har vært et spennende liv. Ja. Jeg startet tidlig på å reise ut i verden, så det var jo mest på eventyr. Liksom. Ja. Men jeg har en del bilder som jeg har på PC-en her fra livet, så hvis du vil se noen. Ja, gjerne. Hvis du ser på det bildet, vet du hvem hun er? Jeg først tenkte Meg Ryan, men nei, det er ikke hun. Nei, det er Olivia Newton-John. Er det det, ja? Ja. Oi, har du sett. Trente du henne, da? Jeg hadde et sånn kjæresteforhold med søstra hennes, så jeg trente litt med oss. Tilbrakte vi sånne Thanksgiving og jul hjemme hos henne. Og Leiland uten John. Ja. Meget pen og hyggelig dame. Du har levd litt stjernelivet, du. Ja, det er jo ikke bare vært stjerneliv. Ja. Her er faktisk vi er på stunttrening. Så har vi et sånt der, når du er øverst der, skal det være akkurat det samme som du er i fjerde etasje på et hus. Ja. Da har du et fall da, fremover. Ja, så har du et fall. Ja. Har det gått galt noen ganger? Nei. Nei. Her er faktisk... Er det fra en film? Ja, som heter Spy Hard med Leslie Nielsen. Spy Hard? Var du med i Spy Hard? Ja. Jeg er jo Leslie Nielsen-fan. Er du det? Ja, ja, ja. Alle Naked Gun-filmer, ja. Ja. Police Squad da. Så hvis jeg ser Spy Hard igjen, så vil jeg kjenne igjen deg der. Ja, det tror jeg du vil gjøre på det her. Her er make-up foran... Batman og Robin-filmen med Joel Schumacher. Har du spilt i den også? Jeg skulle gjøre noe stunt på denne filmen, så det var en dag med gullmaling. Der, Jean-Claude Van Damme. Ja, det her er tatt etter jeg flyttet tilbake til Norge i 2004-2005. Er du kompis med han? Vi trente litt i laget sånn av hotell, ja. Sparra. Det virker utrolig gøy å være stuntmann, da. Ja, det er veldig artig. Det som er... Det er faktisk et veldig interessant yrke hvis du liker å leke. Han Bjørn Arne begynner å fortelle litt om forskjellige stuntman-triks. Blant annet er det helt avgjørende med kameravinkelen i en slåssscene for å få den til å se ekte ut. Jeg tror den beste vinkelen er hvis jeg slår på deg. Skal du sikker? Ja. Du står denne veien. Ja, sånn. Der, ja. Sånn derfra. Og så når den handen kommer, så reagerer du. Bang, der, ja. Nemlig. Kunnskapen om kameravinkler kom godt med da jeg skulle si ha det. Ja, ja. Nei, men det var hyggelig å møte deg. Ja, det var hyggelig. Banna Byas. Byas? Er du da, din bondjævel? Ja, nei, men du... Det kneet er jævlig bra, det. Bjørn. Ja. Det var veldig trivelig å møte deg. Og det var veldig gøy å få litt stunttrening. Ja. Ja. Jeg skal suse videre og møte flere folk. Veldig hyggelig. Takk i like måte. Så får du ha en fin tur videre i Nord-Troms. Ja, takk for det. Ja. Ok, ha det bra. Åja, vi er der. Vi er der. Ok, ja, ja, det er sånn man gjør. Jævla klom, ha det bra. Neste dag hadde jeg fått beskjed fra guttene om å kjøre til Alta, men på vei dit fikk jeg lyst til å gjøre en stopp for å hilse på en meget spesiell dame. Her var jeg for 5 år siden når vi kjørte bobil gjennom hele landet. Da var jeg og hilste på en fantastisk dame som heter Berit, som var kokk der rett og slett, og viste oss rundt omkring i Burfjord. Vi kommer vel til Burfjord nå. Kanskje det hadde vært artig å dra innom og hilse på igjen.
tror jeg skal gjøre. Kafé E6 er rett her nede. Hun Berit Kåsen Bjørnholt er en fargerik dame, og siden sist jeg møtte henne har hun vært med i TV-programmet som Utkant og Charterfeber. Hun er en dame som stadig gjør nye ting og alltid har noen spennende prosjekter på gang. Så jeg var spent på å finne ut hva hun dreier med nå. Berit, hun har sluttet her for lenge siden. Hun sluttet her? Hun har sluttet her, ja. Ok. Hun sluttet. Men jeg hadde ikke lyst til å gi meg så lett. Jeg tror jo neppe at hun er noe annerledes enn sist. Hun hadde jo et enormt engasjement. Der. Der er det. Her var det ganske dødt. Kanskje hun ikke hjemme. Hei, Berit! Hei, Truls Svendsen! Velkommen til Burfjordal! Kom, få en klem! Ja, vær så god! Ja, så du snille fisk! Hyggelig å se deg! Du synes det var morsomt å komme! Ta noe igjen her, du er jo... Ta noe igjen? Ja, du ser jo... Hadde jeg visst at du skulle komme, så hadde jeg vel en ny kvess av høgtenner og kokkejakken på. Bortsett fra at hun er et par tenner fattigere, er hun Berit den samme dama som for 5 år siden. Tapet av tenner skyldes leddgikt og betennelser. Men alt dette har tydeligvis ikke gjort noe med den positive innstillingen hennes. Det grunnleggende prinsipp her er det. Du må ikke la være å glise for dem du mangler et antall tenner. Jeg blir invitert rett inn til Berit uten noe mer snikksnakk. Her ser det jo veldig annerledes ut enn siste. Ja, har du pusset opp? Nei, men her var jo flyttelasset. Hele flyttelasset var jo her. Det var ja, sånn, det sto masse pappesker. Høvelbenk og ja, det var helt fullt her. Ja. Nemlig. Nemlig. Men nå går vi inn for den mer japanske, minimalistiske stil. Japanske minimalistiske? Hva handler det om? Det handler om at det ikke skal være så mye greier overalt. Ja. Enkelt og greit. Ja, så du drikker kaffe enda. Ja, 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 jeg drikker kaffe. Hun Berit forteller at hun har fått en ny jobb i en turistnæring som handler om å prøve å få japanere til å bli interessert i å reise til Nord-Norge. Og da er planen hennes at norsk turistnæring først må få mer kunnskap om Japan. Det skal rett og slett ta folk med til Japan. Ja. I løpet av... Altså, du arrangerer turen dit? Ja. Ja. Nemlig. Men det er mye å lære da. Det er mye å lære da. Det er ikke bare bare. Som sist går det unna når man er i lag med Berit, og det blir også fort til at man snakker om de store temaene. Livet, døden og kjærligheten. For meg blir det sånn at jeg blir mer og mer lykkelig, ikke sant? Ja. Mer og mer i praksis, liksom. Aktiv, du, det er jo lykkelig. Fine ord å ta med seg. Altså, liksom rett og slett at selv om man blir litt eldre, så blir du lykkeligere og lykkeligere. Men... Man har det bedre. Men jeg tror nok jeg bestandig har tenkt mer på døden enn det som er normalt for folk. For jeg var lite av jente. Men gjør du det nå? Ja. Hele tiden. Det er derfor jeg er så glad. Hva mener du med det? Hvis man virkelig føler på det, ikke sant? Du føler på døden. Døden, den kan komme hva som helst. Ja, men den er ikke her nå. Hvor heldig, ikke sant? Ja. Jeg leste noe som, du vet den der Bjarne Brøndbo. Ja. Jeg så et bilde, han stod og dissa med hele sin overdådige kropp der i solvarmen. Så stod det, det var et bilde fra noe, et eller annet arrangement. Da. Så stod det, det gjelder alle artig, for det blir lenge å være død. Ikke sant? Ja. Ja. Men Berit, i forhold til det der død, at, liksom, er du bekymret for det? Går du med litt redsel? Eller, nei, langt ifra. Langt men ifra. Jeg synes jo det er rart at dere andre ikke gjør det. Egentlig. Jeg har liksom gjort opp, kan du si. Jeg kom på at vi hadde snakket om Berit sin mann sist vi møttes, og noe han hadde sagt. Du er i lag med han enda? Vi er gift, ja. Dere er gift? Ja, vi er gift. Vi har gjort. Jeg husker, det blir vel 16 år nå, tenker jeg. Jeg husker en ting han sa, og det var at ingen dager kom til å bli kjedelig med deg. Ja, jeg er nok en pest og en plage. Hva er gift? Jeg er nok det. Nei, tror du det? Ja, det tror jeg. Men det er han også. Og jeg antar vel faktisk at det er sånn de fleste ekteskap er etter 16 år. Jeg gir til killingen her. Nemlig, hvor bra skal vi hilse på den? Oi, kom lille geit. Kan vi ikke? Jeg har så fin skjorte på. Skal vi se om den klatrer på meg likevel? Nei, de lille geita. Er de der? Å, så fin. Ja, så dere går tur med smågeiten. Nemlig. Det er trivelig å bo på gård. Kan du mene? Hun Berit må pynte seg litt, for hun har premiere på en film hun har laget om Japan, som skal vises på Samfunnshuset denne kvelden. Og jeg får lov å henge med litt til. Hun Berit håper at filmen kan skaffe penger til å få flere fra reiselivsbransjen i Nord-Norge til å reise til Japan for å lære mer om landet. Men hva du forventer av respons?
Har du vist den før, for eksempel? Jeg hadde en forhåndsvisning på det lokale næringssenteret I går på Storslett. Ja, var det jubel? Nei, det var ikke akkurat det. Det var det ikke. Nei, jeg sa de hadde likt den dobbelt så godt hvis den hadde vært halvparten så lang. Men du har ikke gjort noe med det? Nei, det har jeg ikke. Men Truls, min gode venn, du kom jo uten å si fra. Ja. Jeg har det veldig travelt nå, faktisk. Ja, du... Ville du bli veldig fornærmet hvis jeg runde av? Nei, du skal få lov å holde på og forberede deg, sant? Ikke sant, ja. Det var det du Men det greit. Jeg må komme videre til Alta, så det topp det. Men før jeg dro, vil Berit gi meg litt japansk inspirert niste på veien. Her har du 5 biter med brei flabbsushi. Ja, hvis du visste at det var du som skulle spise dem, så hadde jeg kanskje gjort dem mer sånn perfekte. Ja, men Berit, ja. Tusen hjertelig takk. Det var helt fantastisk å se deg igjen. Det var egentlig. Du vet at det som så fint vet du, med å treffe deg, du jo fullt av engasjement. Du alltid masse humor, du helt herlig. Og det beste av alt, du alltid så enormt deg selv. Så det jo ikke rart at jeg blir glad I deg. Jeg kan jo ikke noe annet, vet du. Nei, men så det var utrolig godt å se deg igjen. Tusen takk. Du velkommen igjen. Takk så vel. 5 år igjen, så passerer jeg kanskje. Ikke sant? Ha det bra, Berit. Ha det. Ha det. Jeg skal gjøre som I Japan, der vinker de med tjenerskapet vinker så lenge de ser folk. Du kan gå bortover gata 100 meter, 200 meter. Der står de og vinker, vet du. Oi. Truls, skriv fremt. Skulle få lov å lære deg å joike. Loi, loli, oli, oli. Jeg vet det vanskelig, jeg vet det kjempevanskelig, men jeg tror du kan holde konsert I kveld, da. Jeg fikk beskjed om å komme etter Alta, der jeg skulle få et nytt oppdrag. Alta by har ca. 14.500 innbyggere og fikk bystatus I år 2000. Store kjøpesenter her har ført til at Alta har blitt et handelssenter for hele Vest-Finnmark. Alta blant annet kjent for Finnmarksløpet, som Europas lengste trekkhundeløp. Og akkurat trekkhunder skulle jeg snart få bedre kjennskap til. Hei, Truls! Hei, Truls. Håper du koser deg I Alta. Ja. Truls, du jo en travel mann. Og du ofte litt problem med å være I selve øyeblikket. Du kan bli litt fjern noen ganger. Ja. Og nå skal du ut på hundekjøring, og da må du være 100% fokusert hele tiden. Klu at du skal nå til Gargia Fjellstue. Der skal du møte Sølvi, som skal ta deg med ut på tur. Lykke til! Lykke til! Hundekjøring? Det jo kjempegøy. Det har jeg lyst til lenge. Jeg kjører til Gargia Fjellstue, som ligger en drøy halvtimes kjøring fra Alta sentrum. Hei, Truls. Sølvi her. Velkommen. Hei. Det klem, ja. Ja, det får alle klem. Ja, det hyggelig. Hos Sølvi Monsen daglig leder av Gargia Fjellstue, men også en lidenskapelig hundekjører, og siden 2011 har hun årlig vært med I Finnmarksløpet. Jeg må bare spørre deg, er det vanskelig? Det krever jo at man fokusert, konsentrert. Du må liksom være til stede der og da, hele veien. Hundekjøringen skal foregå oppe på vidda, men først må vi få hundene som skal trekke oss inn I bilen. Det som en fordel for meg, at jeg har ganske bra hundetekke. Vanligvis har jeg det. Han sterk! Ifølge Sølvi var den beste læringen å bare kaste seg ut I det. Ok, Truls. Du klar? Skal vi se. Bremsa. Bremsa. Klar! Det var spesielt å kjenne at man ikke blir trukket av en motor, men av levende vesener. Det krevde også at man var ekstra konsentrert. Særlig I nedoverbakke måtte man være veldig fokusert, så ikke vogna tok igjen hundene. Det kunne I så fall skade dem veldig. Men
mens i oppoverbakken var det hundene som måtte være ekstra konsentrert om å klare den litt tyngre lasta enn de var vant med. Det var ikke noe problem å fokusere på oppgaven, fordi det hele var veldig gøy, og ikke minst en flott naturopplevelse. Stå! Wow, for et kick! Ikke sant? Herregud, jeg må gjøre den klar. Ja. På vei tilbake til hotellet stoppet jeg på en Narvesen-kiosk som hadde lagt merke til. Den lille kiosken i Alta har rekord i antall solgte softis på landsbasis, så jeg måtte gå inn og sjekke om det var noe spesiell grunn til det. Hei, hei. Hei, hei. Jeg skjønte ganske fort at hemmeligheten lå... Dette er ikke så ille som det ser ut. Men la meg ta det fra begynnelsen. Jeg har fått en spesiell 40-årsgave av vennene mine. De har sendt meg på en tur med hurtigruta fra Bergen til Kirkenes. En tur jeg alltid hadde lyst til å ta. Men det som er litt spesielt er at de skal bestemme tingene jeg skal gjøre, fordi de mener jeg har blitt litt satt og at det har gått av å utfordres litt. Du skal i dag holde den offisielle 17. mai-talen på Ørnes. Velkommen, Truls Svendsen. Jeg begynner å nærme slutten på denne turen, og har blitt utsatt for en god del hyggelige oppdrag. Stopp! Wow! Og noen litt mer krevende oppdrag. Da. Åh, her ser jeg ut. Åh, nei, vet du hva, det går ikke. Det ser jeg allerede. Og jeg tror ikke det blir noe mindre krevende fremover heller. Etter noen fine dager i Tromsø hadde jeg fått beskjed fra guttene om å gå på hurtigruta igjen for å seile videre nordover. En av de gamle hurtigrutebåtene er fortsatt i drift, og det er med denne jeg legger ut på neste etappe med hurtigruta, som går fra Tromsø til Skjervøy. Oi. Det er ganske små lugarer på disse gamle skipene til hurtigruta. Men det er i hvert fall en seng her, eller vil si det er fire. Oi, kom det en melding. Fra Terje. Ah, det er sikkert noen guttene vil. Hei, Truls. Håper du har koset deg i hjembyen. Det har jeg jo. Ditt neste oppdrag sitter og venter på deg i resepsjon. Lykke til, Terje. Ja, Truls har jo passet ungene våre over kortere tid noen ganger, men det kunne vært litt interessant å se hvordan han håndterer og passe noen unger over litt lengre tid. Ja, så nå skal vi rett og slett gi han litt erfaring med det. Hei! Hei, skal jeg helse på dere? Ja. Oh, hei. Heisann. Truls! Vi vet det. Hei, Vivi. Hei. Truls. Anja. Hei, Anja. Her er ungene du skal få passe. Hva skal? Skal få passe de her tre småtrollene resten av kvelden. Skal passe dem? Ja. Guttene hadde altså fått arrangert at jeg skulle være barnevakt for de her ungene. Sånn at disse to mødrene skulle få kose seg litt på restauranten på båten. Hvor gammel er de her da? To år. To år, ja. Ja. Og du da? Hvor gammel er du? Julianne, hun er også to år. Og du? Hvor gammel er du? Her lille. Her er pysj, og her er bleia. Bleia? Ja. Bleia? De bruker bleia, de er toåringer. Jeg er veldig lettbrekkelig. Lettbrekkelig? Jeg er ekstremt var på lukter og... Da kan du nok slite litt, ja. Men dette må du klare selv. Mm. Jeg var med Raimond og hans unger i hele helg. På en tur her for ikke lenge siden. Og jeg har vel aldri vært så sliten som det etter den helgen. Men... tre stykker alene. Du, Ludvig! Må ikke gå! Kom hit og vær! Lykke til. Vi må nesten bare komme seg gårde, Anja. Ja. Jeg bor nå, i restauranten. Kom hit, dere! Kom! Vi må ikke gå ut, det kan falle i vannet. Skal dere gå nå?
Den første utfordringen var å holde flokken samlet. Kom, Juliane. Her må vi være forsiktige. Ja, vent litt. Du må ikke gå, da. Dette blir tøft. Heldigvis dukket det opp en fin avledning ganske fort. Jeg hørte at det var en hund her. Skal vi prøve å gå og se om vi finner en hund? Ja. Så vi kan hilse på den? Ja. Ja? Skal vi gjøre det? Ja, da gjør vi det. Ok. Så må vi gå bort her. Jeg tror det er litt sånn bratt trapp, så her må vi være forsiktige. Kom, skal vi holde hånda? Ja. Ja. Pernille, hun klarer det selv. Hun er så stor. Det interessante er jo at det kommer jo til å bli et bleieskift eller to i løpet av den ettermiddagen. Det tror jeg vi kan si med sikkerhet. Og det tror jeg ikke han har noe erfaring med, for å si det sånn. Niks. Jeg tror det lukter litt bæsj her. Si at hunden har fjerta, please. Skal vi gå ned og se på lugaren, det lille rommet vi har? Ja. Skal vi gjøre det? Ja. Ja. Har du vært litt på do i bleien din? Ja. Ja. Det virket som om Juliane ville vente litt med det bleieskiftet. Kan du gå opp? Ja. Og jeg var egentlig ikke så vanskelig å be. Sånn, så må vi være forsiktig så vi ikke detter ned, ok? Men denne bleien måtte jo skiftes før eller senere. Skal vi skifte bleie på deg? Skal vi skifte? Hallo? Juliane? Hallo. Juliane? Juliane? Kan du komme hit og skifte bleie? Kom. Kom, skal vi gå og skifte bleie? Kom! Kom! Jeg fikk endelig tak i Juliane. Men da fikk plutselig han Ludvig litt mammalengsel. Ludvig! Mamma kommer senere. Du. Det går fint. Og da måtte jeg spille ut trumfkortet mitt. Vi går og kjøper is i kiosken. Ja. Godt å kule han litt. Ut av den.